Hei, hei, da jeg på Østensstillingen, og her det så fint og flott. Og her det bare kunstverk overalt, og jeg så glad i kunst og kultur. Jeg synes kultur så fint ord, bare suger på det. Kultur. Og her det bare så mye kunst. Se for eksempel her. Det var ikke meningen. Der står det. Det var ikke kunstverket ditt, du var litt redd for at det var det. Det kunne godt ha vært det, så kanskje du forbedret det. Se, Anna, du så kunstner. Ja, det så bra. Vi må ha mer kunstnere, tror jeg. Og du må få alpelue. Se den fisken, da! Hva heter det? Jesus og rød fisk? En abstrakt dybde du har gått etter? Den er kunsthistorisk veldig sjelden. Det veldig vanskelig å fange den der fisken, kan du se. Wow! Se det der, da. Det det beste jeg har sett. Åh, da, jeg så Elvis, da. Se, Kinga. Du må bare komme her og se her nå. Vær så snill og tak av skoene før du ikke går på teppet. Jos, men hvor det du har lært å skrive om? Det nynorsk, du må lære det nynorsk. Det det? Ja, dette her nynorsk. Når man kunsthistoriker og kunstanalytiker og kunstkritiker som det så må vi være oppmerksomme på den linjen som går fra den statuen der og bort dit. Den linjen den kalles for fragmentallinjen og den totale revers. Wow, det var lite kult på prøve. Er det pornografi, eller? Nei, absolutt ikke. Hva det? Den kalt muslim. Yes. Det da altså toppen av en kake som han bare satt teip rundt. Det fint. Her sitter det en. Hva det du holder på med? Jeg sitter og bruker et CD-rom-program som heter Are You a Spy? Som handler om voyeurisme og teknologi. Kikkinge? Det liker jeg. Det beste jeg vet å være kikker. Dette her nemlig kunst. Her har du ditt rom, og nå kan vi titte hva de driver med. Hva gjør de? Folk som har sett på dette programmet, de kan legge en... Bare fortsett, bare snakke. De kan legge en, en kommentar og et spørsmål som de skriver inn med å bruke tastaturet, og så blir de del av en sånn interaktiv database hvor de kan lese andre folks kommentarer på prosjektet fra Mexico City og fra New York og nå fra Oslo. Så her står det, I like to watch, og så spørsmålet, do you see me? Og så kan du trykke på returtasten, så kommer neste. Men det blir på en måte som et eget. Og du sitter og skravler inn her. Du klarer ikke å slutte nå. Kom her nå, skal jeg vise deg nå. Hva skal jeg si for noe? Dette ikke noe maleri da, men dette her teppet med fullt av fjære. Hvordan det å gå på det her da? Det går dårlig. Ja da, du må bare henge på veggen. Ja, men ikke det koselig da? To, altså en vakker gammel kvinne og en vakker ung. Nå bare river du ned all kunsten i hele veien. Dette her jo helt... Ja, ja. Da kan vi i hvert fall bøffe det. Ikke si det til noen. Det beste med kunst, det at kunst faktisk ganske abstrakt. Bil, frimerke, stol, akkurat hva du vil. Har du noe hjemme, ta det med ned hit og vis det frem. Nå har jeg endelig klart å finne mitt eget kunstverk, da. Kom her nå. Jeg lurer på hvor jeg skal ha den, altså. Her det jo litt overalt å henge det, egentlig, da. Er det ditt? Ja, det bildet av Vidar Lønn Andersen, da. Han står der. Ja, det helt usynlig. Ser du det? Jeg ser han ikke. Han helt usynlig. Kom på kunstutstillingen og se Vidar på jobb med stor knagg. Vær så god. Det bildet. Dette helt supert. Thank you, thank you. Og nå, over til Klaus Wiese. Vær så god.